gamle Hellesund. Ikke det styggeste stedet på jord. Endre gliser. Mot Risør. Det var jo meldt, hva var det meldt, Endre? Det var regn. Det var meldt regn, overskyet og egentlig litt sånn ubehagelig vær, men vind fra øst. Så det er litt kjipt at det liksom det bare, det slår feil på begge ting. Det blir sol, det er trist. Og så ble det litt mer nordavind, så vi får ikke seilt. Ja, luksusproblem. Jeg er på vei fra Risør og drar tvers over retning Stavern, kanskje lenger hvis vi har god bør. Det pøsregnet i natt, det er deilig når man sover, og det var meldt. Det var mye regn utover dagen, men det er et eller annet med å være ute på sjøen, og da ser himmelen sånn ut. Mens over land så har de det verre. Så vi har et flott slørseilas her. Ligger i 4-5 knopp. Har du noen kommentarer, Endre? Nei, det er fantastisk. Mannskapet til jord her. Relativt konsentrert, må man si. Det er en del bølger her, det er ikke så lett å se på video, men... Bør er et godt gammelt norsk uttrykk, og det har vi virkelig hatt i dag, jeg og Endre som sitter bak i båten her. Vi dro fra Risør i morges og gikk rett ut, og vi hadde altså vinden da fra siden, såkalt slørseilas, og det hadde vi 8 timer. En god del bølger, så vi ble ganske slitne etter hvert, men helt fantastisk. Så er det fint vær her vi har kommet fram på Tjøme. Så det ble faktisk 50 nautiske mil i dag. Det er jo en ganske god dagsetappe. Ganske rart å se ferder fyr. Da er jeg hjemlige trakter. Det er jo dette som har vært min lekegrind med seilbåten til nå. Så nå er det egentlig sjarmøretappen igjen i morgen. Da har vi kommet til Son. Så nå er jeg på ordentlig hjemtrakter. Vi blir her til i morgen. Så tar vi sjarmøretappen inn til Oslo og Frognerkilen. Hvis du vil at vi menn skal vaske og skure nøye, så form stuen og huset som en båt. Da kan jeg garantere deg at hver krik og hver krok blir gnikket og gnukket til det er skinnende rent. Gi mannen en båt. Da er vi i gang med sjarmøretappen fra Son og inn til Oslo. Og ja, nok en gang